Jeg var en av Norges dårligste skiløpere når jeg var 15 år. Har på en måte jobbet meg sakte, men sikkert opp mot toppen. Da. Jeg føler på en måte jeg har visst litt tæl å stå på vilje med det. Da. For jeg har ikke alltid vært gitt at jeg skulle bli god på ski, for å si sånn. Jeg er Emil Iversen, fra Meråker. Jeg er langrennsløper på heltid. Langrenn står nok ganske høyt i kurs i Norge, og det er en ganske ekstrem bredde. Så altså, det har vært en, eller det er en tøff kamp, det er det. Men det er jo det som er artig også. Krigen mot de andre, og jeg trives med det. Mange langrennsløpere er gode på trening, og jeg er sterk gjennom sommerhøsten, men det som er kanskje en av mine forsvar, er at jeg er på mitt beste når jeg går skirenn. At jeg bor i Meråker og er oppvokst her, det har alt å si. Det er nok kanskje den beste plassen i verden også for å bli god på ski. Det er ikke så mye annet som skjer. Det er trening, og så er det avslapping. Å få stipendet, det var jo... Jeg ble ganske stolt når jeg fikk beskjed om det. Så det gir motivasjon å bli lagt merke til, og sånn, det er artig.